God dag, endelig har vi kommet til introvideo 17 om følger og rekker. Og følger og rekker, det er en svært sentral del i det faget her. Ofte dukker opp på eksamen i en eller annen form eller farge. Først så skal vi ha et blankt lerret. Hvorfor det? Jo, for at dette her med følger og rekker, det er kanskje ikke så enkelt. Så la oss ta et eksempel nå først. Litt teori, litt sånn intro om hva dette her handler om. Hva er ei følge for noe? Jo, det er rekkefølge med tall bare. Så vi skriver gjerne på den formen her. 2,4 6, 8, 10, og så skriver vi bare ... Og så antar vi jo da at du skjønner hva vi mener med ... Hva tror du er neste element her i den følgen her? ... Riktig. Men hvordan kan du være sikker på at det er 12? Jeg kan faktisk lage en... Jeg kan si at neste tall er nummer 13. Ingenting som stopper meg fra det. Her ser dere at dette her er en vanlig måte å skrive opp en følge på. Men dette er det vi kaller for kvasimatematikk. Den sier ikke nøyaktig hva det er for noe. Disse dotterne der bare hentyder hva slags mønster vi egentlig har. Så vi trenger en måte å definere følger på som er matematisk godt. Og vi har to måter å gjøre dette her på. Først så legger vi merke til det. At dette her er plass på i lik 1. Dette her er plass på i lik 2. Dette er plass på i lik 3. I lik 4. Og i lik 5. Okay. Så dette er en konvensjon. Vi starter som regel en følge på med i lik 1. Og i kaller vi gjerne for indeksen. Og i har ikke nødt til å være i. Det kan være n, eller k, eller l, eller m, eller whatever. Så hvordan du indekserer denne følgen på, det er egentlig opp til deg selv. Men du må være konsekvent. Vi kan definere en følge på mange måter. Spesifikt to, da. Og den ene måten sier vi gjerne er eksplisitt. Okay. Det betyr at vi sier nøyaktig hvilket ledd det er hvis du gir meg en i. Så hvis du gir meg i lik 1000, så sier de det at da er tallet 2000 selvfølgelig, for at du ser at dette her er to gangen. Og hvis tallet i er lik 1, så får du 2, og hvis tallet i er lik, altså indeksen din er 2, så får du 4 og så videre. Så hvordan beskriver dette her? Jo, da skriver vi sånn dette her, at a i, hvor a er da elementet, og i er indeksen, er da gitt ved 2i. Og så sier det at i er større enn lik 1. Så dette er en definisjon på en følge. Så hvis du setter lik i lik 1, så får du 2. Hvis du setter lik i lik 2, så får du 4. Og hvis du setter lik i lik 3, så får du 6, og så videre. Men denne definisjonen, den er eksplisitt, den forteller oss nøyaktig hvilket element vi har hvis du gir meg en indeks. Så dette her er matematisk korrekt, mens dette her er ikke nøyaktig. For det er ingenting som tilsier at det skal være 12 her, som sagt. Men her så sier vi eksplisitt at når i er lik 6, så er tallet lik 12. Jeg håper dere ser den forskjellen. Men
vi kan definere den her på en annen måte også, som litt mer sånn implisitt. Men vi skriver ikke, kaller det ikke implisitt, vi kaller det rekursiv. En rekursiv definisjon. Og hva betyr rekursiv? Jo, det betyr at noe som gjentar seg selv. Okay. En prosess som foregår i tid, og i-en her kan ofte være, ha en kobling mot tid eller en periode, en prosess som utvikler seg over tid. Det er en følge. Brukes til den type ting. En følge, noe som utvikler seg over tid. Men en rekursiv definisjon, så la oss prøve å definere den samme følgen, men på en rekursiv måte. Ved hjelp av hva som har skjedd tidligere. Og det kan vi gjøre her. La oss for eksempel si at A1 er lik 2. Det er jo bare starten. Første, det initielle steget, ikke sant, er 2. Neste, så spør jeg meg selv. Hvordan kan jeg bygge det tallet 4 her fra det tallet her? Jo, jeg legger til bare 2, ikke sant? Jeg tar den verdien jeg hadde her, nemlig 2, pluss 2, så får jeg den. Men hvis jeg har den, altså A2, og legger til 2, så får jeg den. Og hvis jeg har den, og legger til 2, så har jeg den. Så jeg kan, dette her er det rekursive, at jeg kan uttrykke neste ledd som en funksjon av det forrige leddet, eller det tidligere leddet. Og da kan jeg skrive sånt her, at det er AI pluss 1, som er neste ledd, er da lik leddet før, AI, pluss 2 her, i det tilfellet her. Og så sier jeg det at I er fremdeles større enn lik 1. Okay. Og dette her er en litt implisitt måte. Hvorfor det? Jo, for det er ikke eksplisitt i den forstanden at hvis du gir meg en i, så kan jeg bare regne ut tallet. Så hvis i er 1000, så får jeg 2000 her. Men i det tilfellet her, som er rekursiv definisjon, hvis jeg nå skal regne ut tallet for i lik 1000, da, så må jeg beregne det her 1000 ganger. Jeg må summere 2000 ganger. Skjønner du? Da får jeg til sammen 2000, men det er en mye lengre vei å gå enn den metoden her, som er eksplisitt. Og begge disse her er definisjoner. Så enten så kan vi få definisjonen i form av en eksplisitt definisjon, som forteller oss nøyaktig hvilket ledd vi får, dersom du gir meg en indeks i. Men så har du en rekursiv definisjon som en prosess som propagerer fram i tid, og som bygger på hva som skjedde i steget før. Og her kan det også være flere steg tilbake i tid som man kan være avhengig av. Ikke nødvendigvis bare det aller siste, men kanskje de 3 siste, eller de 10 siste. Summen av de 10 siste, for eksempel, og så videre. Så dette her er 2 likeverdige definisjoner. Og det er jo ikke alltid sånn at har vi en rekursiv definisjon, så har vi også en eksplisitt definisjon, eller vice versa. Det kan ofte være avhengig av hvilken situasjon vi er i hvilken form vi beskriver denne følgen på. Så det var litt om definisjonen. Så har vi da igjen, hvis vi ser da, la oss nå si at vi har en følge som dette her, 2, 4, 6, 8, 10, 8, 8, 8, sånn. Så er det ofte 3 ting vi ønsker å ha. 1. Vi ønsker på en eller annen måte å finne et eksplisitt. Vi ønsker å finne eksplisitt definisjon. Okay. Altså, vi ønsker å finne AI er lik et eller annet som funksjon av I.
direkte. Det betyr på en måte å finne den underliggende regelen rundt prosessen, og det kan være en ekstremt vanskelig ting. Disse typer oppgavene er ofte koblet mot illustrert vitenskap, hvor du skal finne neste element i følge, eller neste figur som hører sammen, og så videre. Alle kjenner vel kanskje til den type oppgaver. Dette er sånne IQ-oppgaver. Vanskelig ting. Og dette steget her, å finne en eksplisitt definisjon, det er det samme som å finne mønstre. Sånn som vi fant at 2, 4, 6, 8, 10, ja, det mønstret betyr at du bare tar to ganger. To ganger en. To ganger i. Men nummer to. Vi ønsker ofte også å finne uttrykk for summen av n-ledd. Så hvis de tar n-ledd her, så ønsker jeg å finne summen av. Okay. Så ta for eksempel den følge her, som vi har allerede påpekt, skal skrives som a i 2 og n-te. Okay. Så hvis de setter noe n lik 1000, og så ønsker jeg å summere alle de 1000 leddene, hva får jeg? Jo, da vet dere at summen av en rekke skriver gjerne sånn som det her, og så skriver vi hvilken indeks vi skal stoppe med. For eksempel ved 1000 her da. Så summen av den følgen der er jo da med 1000 ledd, kaller vi for S. Og summen kaller vi gjerne for en rekke, og ikke en følge. Så det forskjellen mellom en følge og en rekke er veldig nært knyttet seg til hverandre. Men skal du kunne ha en rekke, så må du ha en følge, for det er den du summerer. Så du summerer en følge, og da får du en rekke. Ok. Så dette her er jo da lik 2 pluss 4 pluss, og så dot, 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 pluss opp til 2000 da. For vi vet at 1000, da det blir det 2000. Ja, det er ganske mange ledd. Hvordan skal vi finne summen av det? Skal vi bare begynne på kalkisen da, eller? Lett å gjøre feil. Og så liksom ringer telefonen, og så blablabla, og så, å, svarten, hvor var jeg igjen? Begynner på nytt igjen. Nei, det vil vi ikke. Så vi skal introdusere, her også ser dere det, at det står 2 pluss 4 pluss, og så står det dot, dot, dot. Igjen så er dette her kvasimatematikk i den forstand, at jeg sier egentlig ikke hva som er imellom her, jeg bare antar at du forstår det. Men vi har en annen måte å skrive dette her på, samme som vi hadde en eksplisitt definisjon, så har vi også en eksplisitt måte å skrive en sum på. Da bruker vi det vi kaller for et summetegne, og den har vi introdusert i det kapittelet her, og det er ekstremt viktig. Dette summetegnet må dere bli vant til. Det er en stor sigma. Og så sier vi da at vi skal summere fra i er lik 1 til 1000. Så opp nede er starten, og oppe her er slutten på indeksene våre, som vi skal summere over. Og så summerer vi bare 2i, sånn her. Så det som står her, er egentlig akkurat det samme som står her. Men her, dette her er matematikk, for her er det helt spesifikt. Hvis du gir meg en i, så gir jeg akkurat det tallet i den rekka. Men her, hvis du bare ser det elementet her, så er det god viljen som sier at de neste leddene er 6, 8 og 10. Så det er det samme problematikken. Så her er den stringente matematiske måten å skrive en lang sum på. På den måten her. Og hva er summen? Jo, summen er faktisk, hvis dere, her kan vi da finne teori. Dette her skal jeg ikke vise, men jeg vet at summen er fordi at jeg studerer. Jeg gjør nummer to her. Vi ønsker også å finne uttrykk for summen av n-ledd. Og uttrykk for summen av n-ledd er sånn som det her da. 2 ganger n ganger n pluss 1 deler på 2. 2-tallet fordi det står 2 foran, og n ganger n pluss 1 deler på 2. Og hvis jeg nå setter n lik 1000 da, så kan jeg finne ut hva dette tallet her er.
Så dette her er 1000 ganger 1001. Ja, toeren stryk. Så det blir 1000 ganger 1001. Så det blir 1 000 000. Bare sjekk det. Ja, det var jo litt verdi. Nå har jeg gjort masse på kort tid. Dette er teorien om følger og rekker. Da kan vi begynne på oppgavene. Så håper det var en god intro. Hvis ikke, spol over. Så her, ok. Bare for det er sagt. I oppgaven her så har vi latt indeksen være N og ikke I. Men hvordan vi velger indeksen, det er egentlig opp til oss selv. Bare vær konsekvent. Ok? Så vi brukte nettopp I, A, I, men nå kan vi bruke A, N. For her ber jeg om N-til-led. Og det er ingen fast standard rundt dette her. Så dere kan komme med følge som står som A, N, A, N pluss 1 og så videre. Eller A, I, A, I pluss 1. Det kan også være K, A, K, A, K pluss 1 og så videre. Den oppgaven der kjenner dere igjen, så den har jeg allerede gjort for dere. Men la oss ta for eksempel denne her. Ok? Så oppgave 3 her. Hva er det vi skal finne? Jo, vi skal finne oppgave 1, altså det vi ønskte, det vi snakket om på forrige slide, nemlig å finne det eksplisitte definisjonen for NT-leddet. Og da er det ofte lurt å skrive opp litt ting, sånn som det her, A1. Er lik 2, ok? A2 er lik 3 delt på 2. A3 er lik 4 delt på 3. Ok. Og nå må man begynne å stirre litt. Så her er jo n er lik 1 her. Og n er lik 2 her. Og n er lik 3 her. Ok? Så vi ser. Først vil jeg legge merke til at tallet 3 her er der også, i nevneren. Tallet 2 der er der også i nevneren. Og hvis vi skriver A4 nå, så er det 5 fjerdedel. Så er det n lik 4. Og legg merke til at når n lik 4, det er det samme som tallet i nevneren. Så hvis vi skal nå gå til det, kall det leap of faith her, så vil jeg ha sagt det at A i n er lik n under brøkstreken. Ok? Hvorfor det? Vi ser at n er lik 4 der, og det er 4 der. N er lik 3 der, så er det 3 der. N er lik 2 der, er det 2 der. N er lik 1, men 1 er ikke her. Eller er det det? Ja, det er det, for da tallet 2 er det samme som brøkken 2 delt på 1, så 1 er der. Den var bare litt gjemt for dere. Så n der. Ok, så er spørsmålet telleren. Når n er lik 2, så er telleren lik 3. Når n er lik 3, så er telleren lik 4. Når n er lik 4, så er telleren lik 5. Og så ser vi at det stemmer også for når n er lik 5, så er telleren lik 6. Altså 1 mer. Da kan vi kalle det for n pluss 1. Og her gjorde vi detektivarbeid for å finne mønstret. Okay? Dette her var en klassisk illustrert vitenskap, IQ-oppgave helt bakerst i bladet. Finn mønstret. Og her, kan man bruke, her må man rett og slett bruke fantasien og innsikt. Det er mange flere oppgaver av denne typen. Jeg har bare vist til 3, men det er egentlig 6 oppgaver her. Og folkens, et godt tips for denne øvingen her er gå tilbake igjen til brøkregning. Kikk på formlene. Bruk 5 minutter. Bare gå tilbake igjen. Repeter litt brøkregning, så slipper dere å stoppe opp på brøkregning på disse oppgavene her. Deretter går vi over til dette her med rekursiv definisjon. For vi husker at det også var en likeverdig definisjon, men den hadde noen drawbacks i forhold til det å finne det endte leddet. Ja. For da måtte vi bare regne mange ganger for å finne det endte leddet. Bra for en datamaskin, ikke så bra for oss. Men hvorfor er rekursiv definisjon viktig? Fordi det er sånn vi modellerer det. Så hvis du har en eller annen prosess som du ønsker å modellere, noe dynamisk over tid, og
for, og du gjør målepunkter med jevne mellomrom, sant? Og du ønsker å se om det noen sammenheng mellom de målepunktene, så får du en følge, og da er det ofte sånn at du sier, ja, men jeg tar det jeg hadde, og så legger på noe. Eller jeg tar det jeg hadde, og så trekker fra noe. Eller jeg tar det jeg hadde, og deler på noe, og så videre. Og det er mye lettere å følge med i logikken når du ser hva du, når du tar et steg bak, og så ser du hva de har da, hva de har nå. Ok, da ser de forskjellen. Så rekursiv definisjon er enkel å modellere, men vanskelig å jobbe med. Mens eksplisitt definisjon er vanskelig å definere, men enkel å jobbe med. Okay. Så, her har vi en rekursiv definerte følge, i den forstand at en neste leddet er definert som en funksjon av det forrige leddet. Og la oss ta for eksempel 2 her. Og legg merke til det at i en rekursiv definisjon så må vi alltid ha en start. Og hva er faktisk oppgaven her? Er at vi skal finne summen av de 3 første leddene i den oppgitte følgen. Så først må vi finne de 3 første leddene, og så må vi summere dem. Så det er 2 steg her. Først så finner vi A1, det var 5. Så det er startspunktet vårt, det er det initielle steget i prosessen. Deretter så har vi A2. Vel, A2, hvis vi nå setter n lik 1 her nå, så er A2, det er lik 1 delt på A1 minus 1. Så det er lik 1 delt på A1 minus 1. Men A1 er jo 5, og nå ser dere hvordan vi finner neste steg for å hjelpe av forrige steg. Så da setter vi inn for A1, som er 5, så får vi 1 femdel, minus, og 1 er det samme som 5 femdel. Og dette her blir minus 4 femdel. Okay. Ja, nå har jeg funnet de 2 første leddene i følgen, nemlig A1 er 5, og A2 er minus 4 femdel. Hva er A3? Ja, A3 er da lik 1 A2, da. Ikke sant? Forrige ledd. Minus 1, men A2 er minus 1 del på minus 4 femdel. Ok? Og nå må vi huske brøkreglene. Minus 1. Hva er det for noe? Jo, 1 del på minus 4 femdel, det er samme som minus 5 4 del. Hvorfor det? Jo, for vi må snu brøkken når vi har en brøkdel på brøk. Ok. Og så skal vi minus 1, som er minus 4 4 del. Som er lik minus 9 fjerdedeler. Ok? Så skal vi ta og summere alle disse leddene her. Så summen av. S3. Husker dere den notasjonen? S er summen, og 3 forteller hvor stor summen skal være. Hvor mange ledd vi skal ha med. Hva for noe? Jo, det er A1 pluss A2 pluss A3. Yes? Så setter vi inn da, det er 5, minus 4 femdel, minus 9 firedel. Nå er det bare brøkregning videre, det skal jeg overlate til dere. Bare et stikkord, husk, fellesnevner, 5 ganger 4. Og så er dere i land. Vi har vist dere nettopp litt om summasjonstegnet, og dette er utrolig viktig. Ikke bare i matematikk, men også i alle fag dere kommer til å ha med litt form for regning i videre studier. Så her har vi gitt noen summer, og det vi ønsker er at dere skal skrive disse summene her som en sum med summetegnet. Så ta for eksempel 3 her, som er kvasimatematikk i prinsippet. Her står det 1 pluss 2 pluss hva for noe? Er du sikker på at det er 3? Nettopp. Men la oss ta god vilje til, og vi skjønner hva jeg mener. Men dette her er ikke stringent matematikk. Dette her er kvasimatematikk. 10 millioner.
hvordan skal vi skrive det som ordentlig matematikk, som et summetegn? Jo, da skal vi summere fra i lik 1 til 10 millioner. Sånn. Og hva skal vi summere? Jo, i. For du ser at for hver gang i, så er det alle tallene, og det er i. I vil da representeres hvis du gir meg en tallet i lik 5, ikke sant? Så nå så står det eksplisitt at vi skal summere sammen alle tallene mellom 1 og 10 millioner. Så legg merke til at dere skal ikke regne den ut, dere skal bare beskrive summen. Disse oppgavene her er litt vanskelige. Her må dere bruke litt tid, prøv å løse dem. Og hvis dere sitter fast, spør etter hjelp. Spør gjerne på Facebook, og eller selvfølgelig i morgen på øvingstimen. Men bruk litt tid på å prøve å få det til. Okay. Dette her er også en relativt sånn type detektivarbeid. Prøv å finne mønstre. Så kommer vi til en helt spesiell type følger og rekker, nemlig de aritmetiske. Og hva er det? En aritmetisk følge. Okay. Ja, en aritmetisk følge er i prinsippet definert som en rekursiv prosess. Okay. Først, A1 er gitt, for eksempel lik A. Og neste ledd så vokste eller så synkte med et fast størrelse D. Så vi sier her at AI pluss 1 er lik AI, vi husker at dette her var måten vi definerte rekursivt på, pluss en eller annen D. Og den er den samme, legg merke til at den er ikke avhengig av I-en, så det er den samme størrelsen vi legger der. Så enten så vekst det, hvis det er positiv, eller så synkte det, hvis det er negativ. Så dette her er en aritmetisk følge, og det er fordi at vi kaller det aritmetisk, fordi at vi har sum her. Den vekst additivt. Så dette her er en form for vekst. Og den D-en der, den kaller vi differens. Og den ser vi, den er jo da gitt ved... Hvis vi setter den over dit nå, så ser vi at den er gitt med a pluss 1 minus ai. Altså, differensen mellom to påfølgende ledd i følga er alltid den samme. Så vi har den samme veksten hver gang, hvert steg i prosessen. Dette kalles en aritmetisk følge. Og her får vi oppgitt at det er en aritmetisk følge, og da vet dere at differensen er den samme. Så her ser dere, hva er differensen mellom 19 og 14? 5. Hva er differensen mellom 24 og 19? 5. Hva er differensen mellom 29 og 24? 5. Så hva er det? Ja. Skal ikke skrive det opp siden jeg har sagt det 3 ganger. Omvendt. Her får vi den rekursive definisjonen av den aritmetiske. Her ønsker vi å finne den. Her ønsker vi at dere beskriver den rekursive definisjonen av den aritmetiske følgen. Og legg merke til, det står eksplisitt at dette her er en aritmetisk følge. Da vet vi egentlig hva disse dottene her betyr videre. For da har vi sagt hva slags type følge det er, nemlig den aritmetiske. Så det vi trenger å finne her er, det skal være en rekursiv definisjon, så da sier vi A1 er lik minus 4. Hvorfor det? Jo, for det er det første leddet, det er for i lik 1. Mens ai pluss 1 da, er lik a1, ikke sant? Pluss, eller minus, pluss d, som er differensen. Og nå må dere finne differensen her da. Og hvordan finner vi differensen? Jo, vi finner differensen ved at vi vet at differensen mellom to påfølgende ledd er lik d. Så hvis vi tar for eksempel minus 10 minus 7,
minus 10 minus minus 7, som blir da minus 3. Så det lik minus 3. Her det i. Så det AI minus 3. Så da det også svart på den oppgaven for dere. Ja, ja. En aritmetisk følge Så vi hadde en rekursiv definisjon. A1 er lik A, og A i ja, pluss 1 er lik A i pluss D. Men vi har også en eksplisitt definisjon. Husker dere vi snakket om det? Vi har to måter å beskrive en følge på, så vi har en eksplisitt. Ja, vi kan si at A i er lik A da, som er starten vår. Og så summerer vi i pluss 1 ganger med det. Hvorfor det? Jo, for at hvis vi skal gå i ganger fram i tid nå, vi starter, dette er det første steget, så da har vi en i pluss 1 igjen da, for å komme til i. Da skal vi nå bare legge til det da, om igjen, om igjen, om igjen, for det er sånn han vekst, han vekst med det hver gang. Så det blir i minus, i, ikke pluss 1, beklager, men minus 1 selvfølgelig, sånn. Okay. Hvorfor minus 1? Jo, for den siste ettallet er den der, så da blir det i til sammen. Du har i ganger her, til sammen. A, som er det første, og så i pluss 1 da, i tillegg. Så da har vi en eksplisitt definisjon av en aritmetisk følge. Så her da, skal dere finne, ja, her har vi brukt n i stedet for i. Beklager at vi har hoppet litt mellom n og i, men det er litt av lærdommen også, fordi når dere kommer ut og skal jobbe med følger, så er det ikke sagt hvilken indeks det egentlig man bruker. Om det er i eller n, egentlig, den er akkurat samme rollen her da. Så her ber vi om an da, er lik a, altså det første leddet, an, som er da 21, pluss n minus 1, og så skal vi gange med det. Men hva er det? Jo, det står at det er en aritmetisk følge, så vi vet at differensen er den samme hele tiden. Så det er 21 pluss, hva må vi legge det? Jo, det er 22, sant? For 43 minus 21 er 22, så det er lik 22. Så sett den lik 22, regne ut her, så får dere et eksplisitt uttrykk for A-en. Igjen så skal vi bruke den eksplisitte formen her til å finne A28. Altså vi skal finne det 28. ledd i denne aritmetiske følgen her. Så A28. Og legg merke til nå at hvis vi skulle nå brukt den rekursive definisjonen nå, så måtte vi ha kjørt 28 sånne små regnestykker, som er ganske heseblesende og vanskelig. I stedet så kan vi bruke den eksplisitte formen, som er da A1 pluss 28 minus 1, da, ikke sant? Gange D, som er lik A1, det vet vi hva er, det er 1/7-del. Pluss 28 minus 1, det er 27, gange D. Så hva er det? Jo, det er differensen mellom to påfølgende ledd. Og så må dere sette inn det for det her, så kan dere da regne ut. Og her, folkens, trenger dere brøkreglene godt. Så, som sagt, ta en liten titt på brøkregning. Skal det ikke. Neste så skal vi finne ut hvor mange ledd vi har. Så nå får vi på en måte, nå sier vi endepunktene på følge, så spør vi hvor mange ledd har vi. Så i prinsippet, hvor mange ledd er det mellom her? Så her skal vi igjen bruke den eksplisitte formelen, og legg merke til det at eksplisitt form, det er nirvana.
det er alltid det beste, sant? For da har vi full kontroll. Mens rekursiv definisjon, den er litt mer trasig. Med den rekursive definisjonen hadde det vært vanskelig å beskrive dette her. Vi er nødt til å ha den eksplisitte formen som sier det at, husker vi det, at A i NT er lik A1 da, pluss N minus 1 ganger D. Ok? Så A1, det er 88. Men hva er siste ledd her da? Det vet jeg ikke. Men det jeg vet er hva verdien på tallet er. Så jeg vet at siste ledd her er minus 99. Ok? Så det jeg må finne, det er N. Så her har jeg en ligning med hensyn på N. Og D, husk at D er bare differensen. Så 77 minus 88, det er minus 11. Så den der er lik minus 11. Ok? Så det har bare en ukjent her, nemlig N. Dette her er en ligning. Løs den, så finner du hva N, hvor mange ledd det er i den følgen her. Og dette kunne vi bruke, dette kunne vi regne ut, fordi det står at den er aritmetisk. Siste oppgave, så skal vi se på summen av en aritmetisk følge. Anta at vi er i en kino som rommer totalt 1656 personer, og anta videre at øverste rad rommer 105 seter. Så legger vi merke til en ting. Vi ser at radene de minker med tre, ikke rader, det skal være feil, det skal stå seter. Det minker med tre seter i forhold til den over. Hvis ikke tre rader, det blir gærent. Så du har, for hvert rad du kommer, så har du tre færre seter enn det du hadde ovenfor. Og det vi spør om er hvor mange rader store N har kinoen. Ok. Så la oss se litt hva vi sier om aritmetisk følge. Vent litt med å se på formelen. La oss se på case først. Hva er det som er situasjonen? Jo, vi har en kinosal. Sånn her. Så vi vet at vi har 105 på øverste rad. Så fjerner vi den ene. Og så fjerner vi to av dem der. Så nå har vi, her ser dere at neste rad har tre færre seter enn den over. Ok. Og så fortsetter vi samme. Sånn. Ok. Så spør jeg meg selv, hvor mange rader får jeg når jeg har den regelen her i kinoen? Og det antall rader er store N. Så den lille N dere ser her, det er da vår store N. Ok, så det vi må først innse er at dette her er en aritmetisk følge. Ok. Hvor A1 er 105, sant? Det er den øverste raden. Og AI pluss 1 er lik da AI pluss, det er minus. Og hvor mye trekker vi for hver gang vi går ett steg ned? 3, ikke sant? Så det er minus 3 her. Ok. Så kommer kluet. Vi ønsker at summen her, totale summen, Sn, og nå skriver vi store N, og ikke lille N, sånn, for det er at oppgaven var om store N, så vi har kalt indeksen store N i stedet for lille N. Og indeksen til følge er I. Så igjen,
Dette her sånn litt sånn indekshelsike, men man må bare bli vant til det. Det er en del av lærdommen, folkens. Er dere forvirret mellom indeksene, I og N og sånn? Bare husk at her kan vi bytte etter ønske. Det dere må passe på er hvilken indeks går på følger, og hvilken indeks går på hvor stor summen er. Det er to forskjellige ting. Nå har vi kalt indeksen for store N. Og da har vi et uttrykk for den summen, og husker dere hva jeg gjorde helt innledningsvis? Jo, da skrev jeg opp to målsetninger, nemlig å finne det eksplisitte uttrykket for følger, samt å finne uttrykket for summen av N-ledd. Og i dette tilfellet her, store N-ledd. Og den er da gitt ved N, så nå setter jeg bare inn, A, som er A1, pluss N minus 1 ganger med D da, delt på 2. Ok? Og nå har jeg D1, den er lik minus 3. Jeg har A1, den er 105. Og eneste ukjente her, det er da antall rader som er store N. Og jeg vet da at summen er 1656. Så jeg vet at denne her er lik 1656. Ok? Legg merke til at du har en stor N der, og en der, og de skal ganges med hverandre. Da får du noe N i annen. N i annen. Er det noen som husker noe om N i annen? En ligning med N i annen. Hvordan skal vi løse den? A, B, C, D. I hvert fall A, B, C da. Hvis dere gjør dette her rett, så skal dere få den ligningen her, som er nede i fotnota selvfølgelig. Og da sier vi det at N er lik 23. Så vi ønsker egentlig at dere skal komme frem til den ligningen der. Og når dere kommer frem til den, så kan dere egentlig bare putte rett inn i ABC-formelen, og så dett 23 ut. Vi er selvfølgelig ute etter den positive løsningen her. Så vi vet egentlig at her er det 23 rader. Så vi vet svaret, men vi ønsker å se veien, selvfølgelig. Nå har jeg gjort så mye på innledning for å også friske opp litt rundt teorien rundt følgerekka, at jeg skal faktisk la gruppeoppgaver stå. Det er jo litt fordi at vi også nå går gjennom gruppeoppgaver i sin helhet på øvingstimen, så det er ikke så stor verdi i å gå gjennom gruppeoppgaven lenger. Det det kommer til å handle om er fremdeles følger og rekker, og vi skal se på en helt spesiell rekke, nemlig Fibonacci-rekka, og det som kalles for det gyldne snitt. Vårt eksempel kommer til å handle om populasjonsveksten hos en kaninfarm. De parer og har det gøy, og blir mange. Og spørsmålet er, hvor mange blir de når tida propagerer? Og da viser det seg at vekstraten, eller vekstfaktoren, som vi kaller det, vil gå mot det gyldne snitt. Og det gyldne snitt er noe som er på en måte perfekt, da. Den perfekte verden. Vel, kaninfarm er ikke alltid perfekt, så vi har nødt til å lage en modell rundt hvordan kaninene formerer seg, og den modellen ni lager er litt perfekt, men ikke, kanskje ikke helt virkelig, for at virkeligheten er ikke så perfekt. Men, så her har vi nå en modell hvor vi forteller hvordan kaninene formerer seg fra syklus til syklus, og da vi snakker om en syklus, så snakker vi om en sånn pare seg på nytt, føde, hvor barna oppfører seg, du får spesielle regler for hvilke barn du får, og ingen dør, og litt sånne ting. Så dette her er ganske kult. En veldig god modelleringsoppgave. Så definerer vi følger at vi er ute etter antall kaninpar i løpet av en gitt syklus i. Da. Og igjen så er det samme spørsmål. Hva er da, kan det finnes det et eksplisitt uttrykk for? Først, det enkleste er å definere dette her rekkursskift. Okay. Vi starter med et par, de begynner å pare seg, barna deres parer seg igjen, og så parer barna,
og så videre og så videre. Og så får du en rekursiv formel for dette her. Men reglene, modellen, er litt spesiell. Så det, at det er ikke sånn at vi har noen klassiske generasjonstreet. Det er litt annerledes. Så her detter den såkalte Fibonacci-rekka følger ut. Vi begynner i det lille og ser hvordan vi ser litt på hvordan kaninene utvikler seg. Deretter skal dere bestemme for fjerde syklus, femte syklus og sjette syklus hvor mange kaninpar som finnes etter at de har parret og blitt flere. Deretter så ønsker vi å finne det et eksplisitt uttrykk. Og da kommer det gylne snitt inn, som ofte er koblet også mot andre ting. Det er veldig mye det synlige i naturen. Det er på en måte det som er, man ser på som estetisk. For eksempel kroppen, og da snakker vi om ikke alles kropper, men den perfekte manns kropp. Så jeg har sikkert ikke det gylne snitt. Det er ikke mitt mål sannsynligvis. Men her ser dere at det gylne snitt er 1,618. Det står det her. Og hva er nå det gyldne snitt for noe? Jo, for eksempel så ser dere det at høyden fra fot til navle og fra navle til hodeisen er ca. 1,61. Så hvis du tar den lange her og deler på den blåe og deler på den røde, så får du 1,61. Da har du en god proporsjonert kropp. Da ser du vakker ut da. Samme med overdelen fra torso opp til bryst, og fra bryst opp til skulder, så har du også det gylne snitt. Fra underarmet til håndleddet, og håndleddet til fingrene, så har du også det gylne snitt. Og sånn kan vi fortsette. I fjeset, fra haka til øynene, og fra øynene opp, det gylne snitt. Et annet spørsmål er, gitt at du har en vegg, og så skal du plassere et maleri på veggen, så spør du selv, hvor skal jeg plassere maleriet hen, slik at det blir mest mulig estetisk. Og da ønsker vi å ha en plass langs her, hvor vi plasserer midtpunktet på maleriet. Og da kan vi si, ok, er det finest å ha maleriet sånn? Da har jeg valgt akkurat det punktet der. Nei, det er liksom ikke så estetisk. Symmetri er ikke alltid det mest. Dette her, symmetri er ikke så estetisk. Det er litt kjedelig. Det skjer lite. Nå er det kunstnerbord da. Det skjer lite i symmetri. Det liker vi ikke. Så det vi sier er at, jo, du skal gå akkurat sånn at den lengden her, og den lengden her, så hvis de kaller den for B, og den får A, så hvis de tar B og deler på A, så tar den lange del på A, så får de det gyldne snitt phi, som er lik 1,61. Så akkurat her, midtpunktet til bildet som du skal henge opp, og samme er jo på høyden da, selvfølgelig. Samme på høyden, så går du sikkert der. Oi, ja. Cirka der. Der. Der skal bildet stå. Akkurat der. Nå er det vakkert. Okay. For nå er også den her da. Høyden der, del på den høyden her, er også det gyldne snitt. Og da har du funnet den perfekte plasseringen på veggen. Så nå, hvis du har et bilde nå, så vet du akkurat hvor du skal henge det. Og det gyldne snitt er også sentrum for veksten og for disse kaninene. I den perfekte verden så vil da vekstfaktoren for kaninene, altså hvor mange nye kaninpar som som vokser i forhold til forrige runde, altså i forhold til forrige syklus, er da 1,61. Og så er det et faktum at Brad Pitt, han har nesten det gyllene snitt,
Så han en vakker type. Han har cirka 1,60 i mellom hue og øya, øya hode og mye sånn symmetri greier. Yes. Noe om det sier. Så dere skal da bruke den teorien her. Her får vi opp et uttrykk for et eksplisitt uttrykk for Fibonacci-følga, som er da uttrykt ved hjelp av fi. Da skal vi bruke den til å regne ut antall kaninpar, for eksempel etter syklus nummer 13. Og til slutt så skal vi finne vekstfaktorene. Det. Ja. Så Leonardo da Vinci og Edvard Munch brukte også Fibonacci og det gyldne snittet i sine malerier, hvor ting skal se litt vakkert ut.